For styrken er din glede. Forstår du meg? Han peller på deg hele tiden. Derfor så må du ha rustningen. Derfor så må du ha styrken. Og det får du av andre i ånden. Og etterpå da, forstår du, da er det bare, Satan, hvor er du? Kom her, jeg skal grisebanke deg, Jesu navn. Det er Guds ord. Halleluja. Når for at da sitter du ikke til bords med Satan og eter med han. Du skjønner at når du sitter her, og du bare lesker i deg, hor, amfetamin og cannabis, og stjæling og ljuging og hat og mord og alt sammen. Du bare hiver i deg, for det er deilig. Åh, pornofilmer, yes! Åh, jeg må se porno! Åh, deilig! Ha. Og så hiver i deg masse slesker i deg. Åh, du sitter og ser porno. Oi, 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 ho, se på hun. Wow! Bare sitter ved bords med Satan og hiver i deg hele tiden. Og så etterpå så blir du så lei deg, og så sier, åh, Jesus, åh, Jesus! Og så etterpå når du står og bønner til Jesus, og så sier Satan, ja, jeg vet ikke helt, ja. Og så mye som du har syndet, det blir vel ikke noe greie på det her. Og da tar han fra deg gleden din. Forstår du? Det er sånn han holder på.